La meg først uttrykke glede for at utenriksminister Støre slår entydig fast at EØS-avtalen er enda viktigere nå under den økonomiske krisen, og har enda større betydning nå enn i 1994. Det står i sterk kontrast til det budskapet som kommer fra Senterpartiet, hvor man fortsatt later som at det finnes noe alternativ til EØS-avtalen annet enn et EU-medlemskap. Jeg har gleden av å sitte i EFTA-delegasjonen sammen med representanten Svein Roald Hansen. Og for å si det slik, det er ikke noe begeistring hverken i EU for den sveitsiske løsningen, og det er ingen som tror at det er noe alternativ. Nei til EU har som en uttalt strategi at reservasjoner mot EØS-avtalen skal brukes som et virkemiddel for å få sagt opp hele EØS-avtalen. Er det en strategi som også Senterpartiet deler? At man skal bruke reservasjonene aktivt for å undergrave EØS-avtalens betydning? Vedum, vær så god. Jeg vil begynne med å si at vi i Senterpartiet har tro på EU som en rasjonell aktør. Og det forundrer meg at spesielt de mest rettroende ja-folka tenker hvis vi hevder norske interesser, så vil EU gå i vranglås og måtte si opp avtaler, sørge for at vi ikke har gode handelsforbindelser mellom Norge og EU. Jeg tror ikke at EU er sånn. Jeg har møtt representanten Sanner i diskusjoner om postdirektivet, der han påstår at det vil skje. Når det gjelder vårt forhold til EØS-avtalen, så er det veldig avklart. Vi var motstandere av å implementere EØS-avtalen i sin tid, og vi er fortsatt motstandere av EØS-avtalen. Men vi er med i en regjering sammen med Arbeiderpartiet og SV, og der ligger det fast at i denne perioden skal EØS-avtalen videreføres. Men vi mener at selv om det ligger fast, så må vi diskutere det enkelte direktiv, akkurat som mange representanter i Høyre gjorde det når vi hadde en debatt om datalagring i denne salen.